Ja, hei, hallo til alle. Jeg sangfuglen, og jeg doer vel å synge. Men, at han fyrer meg, her Reia Leiva. Hun doer supervel å spille til jøvere. Og henne mener at han fyrer meg, her kjørfuglene. Og tør du så vel å hjelpe mer å få det jøve ordentlig godt. Og, hva så kvært, vi synger i spøyron, sånn det så just! Spoiler! Sen är morgon klockan 12. Ända sen klockan 17:30. Vi är så där!